Afshin, du har en kollega du jobber tett med i Aftenposten, som heter Tor Arne Andreassen. Han har skrevet, han vet ikke om han er her nå. Vi håpet at han skulle komme, men han har skrevet et innlegg, eller han har skrevet en tekst om deg i årets bildeboka, og han sier: «Jeg ble så glad da jeg fikk høre at Afshin Ismaili hadde vunnet årets bilde. Min kanskje nærmeste kollega de siste årene skulle få prisen han så til de grader fortjener. Afshin skal ha mye av æren for at vi det hele tatt var der. Det var han som ivret mest for at vi skulle reise inn i Afghanistan. Det var hans kontakter som tipset om ruten inn i landet via Usbekistan. Før man skal legge ut på en slik tur, så må vi og sjefene våre føle oss trygge på at dette ville gå bra. Det bidro Afshin sterkt til, som vanlig.» Så Afshin, når du først har kommet deg inn i Kabul, så er det fortsatt en stor jobb å gjøre for å komme i posisjon til å ta dette bildet, som er tatt inne på den norske ambassaden, etter at de norske diplomatene måtte dra, og Taliban har tatt over. Hvordan klarte du det? Nei, da kom vi... Altså først da diskuterte vi med Tor Arne om ambassadesaken, så tenkte jeg at det er ikke noe bildemessig interessant. Alt er, altså alle dørene er stengt, og ingen får komme inn. Det eneste er... Vi ble tipset at talibaner er tatt over ambassaden. Da var vi ved døra til ambassaden, så måtte vi overtale talibaner at det er... Vi er fra Norge, og det er vår ambassade, så vi vil gjerne vite, altså, vite hva det er, altså, hva som har skjedd med ambassaden. Og det viktigste for talibaner var at de har ikke stjålt noe. Dette var veldig viktig og tydelig at de vil vise frem. Men da måtte de sjekke og kontakte flere sjefer for at de slipper oss inn, eller ikke. Men til slutt, etter halvtime, så en kvart til et halvtime diskusjon, så de sa ja til det, og vi fikk en tur av 10-15 talibaner, så alle ble med den turen, og så de viste oss rundt. De bare leker med ting og tang, med romaskin, med en skibinding fra Kandahar. Og de har jo aldri sett sånn, de tingene. De har aldri sett en romaskin i sitt liv. Og det her viser jo veldig mye at det er en sånn komedidrama. Det er jo veldig komedi når du ser på dette her. Men på en måte det er drama også. Dette er de folkene som skal styre et land. De skal styre 20 millioner mennesker med det her tankegangen. Det er drama. Og det er viktig å dokumentere og vise verden. Dette er kommet til å skje med Afghanistan i fremtiden. Aktivister, menneskerettighetsforkjempere, alle blir jo slått, torturert eller kastet ut av landet.